Jep, jeg vet du trodde det var Kygo, men nei, stor skuffelse. Det er bare en dulle. Hei folkens, og velkommen tilbake til en helt ny video og en helt ny serie. Yes, jeg har sagt det lenge. Jeg ville lage en ny walkthrough av et spill etter at jeg fullførte Ratchet & Clank. Og hva ble det? Jo, Watch Dogs 2. Har jeg noen erfaring fra eneren? Nei, ikke det hele tatt. Jeg har aldri spilt eneren, og jeg hørte bare dritt om det. Men toeren har jeg hørt gode ting om. Så vi kommer til å kjøre en walkthrough på det. Litt avhengig om dere vil se det da, altså om dere hater det fra første stund, så er det noe helt annet. Men jeg har lyst til å lage en video på det, se deres respons. Utifra den strawpollen jeg hadde på en av karrieremodus-streamene, så ble det i hvert fall ganske god respons på det her. Jeg tror rundt sånn 70% av dere ville se det, og det synes jeg er en ganske god prosentandel. Så klin til like-knappen, la oss bare prøve å få så mange som overhodet mulig for å se liksom interessen. Kommenter også gjerne hva dere synes om denne serien da. Fordi jeg har en liten... Ja, det er en ganske trist ting å meddele. Jeg la da ut på Instagram her om dagen at jeg hadde blitt frisk. Jeg var hos legen i går, og jeg har blitt alt annet frisk. Jeg er på sidelinjen ganske lenge nå, ettersom at jeg har testet positivt på en blodprøve for da kyssesyken. Kyssesyken er da ikke, det er ikke noe dødelig, men det er noen veldig kjipe greier. Så jeg ser jo ikke frem mot det her. Det er en lang sykdomsperiode der du blir ganske slapp og lignende. Og... ja, den kommer jo veldig heldig ettersom at det er russetid og sesongstart og lignende nå. Så ja, takk for det kroppen, takk for det. Men så igjen så er det nok en grunn til at jeg må starte opp noe sånt som det her. Fordi da trenger jeg noe chilleren. Jeg kan ikke laste opp sånn veldig hardcore redigerte videoer nå. Det tar på for mye, og det er veldig trist for min del. Fordi jeg liker å redigere mye. Men da får jeg i hvert fall nyte et par spill i denne perioden da. Fordi jeg nekter å ikke laste opp videoer til dere. Det er helt uaktuelt faktisk. Men da er i hvert fall dagens video en walkthrough-video. Jeg kommer til å redigere litt her og der. Altså, det kommer til å være litt morsomheter. Og det aller viktigste for meg er at det er ypperst kvalitet på liksom webkamera også. Så derfor prøver jeg å ta opp det midt på dagen. Altså som dere ser nå, så er det ganske bra kvalitet, synes i hvert fall jeg. Hvis ikke så gjør jeg noe feil. Men jeg skal slutte å bable, la oss gå inn i første episode. Jeg har som sagt null kjennskap til Watch Dogs. Hvis dere har spilt spillet, ikke spoil i da kommentarfeltet, for da blir både jeg og alle de andre som ikke har spilt det relativt sinna. Det var da voldsomme lyder. Ok, vi er i hvert fall i gang. Det var loading screen. Og så var det helt grusomt lyd på høyre øre der. Jeg beklager hvis dere headset-listeners måtte høre på det også. Men sånn er da spillet konstruert. Jeg vet ikke hvor spillet er satt, men jeg tror det er i Amerika et sted. Da er vi i hvert fall inne i spillet her nå. Vet ikke helt hva som foregår. Vi er liksom rett inn i action, ja. Ok. Da er vi i hvert fall han duden her. Jeg vet ikke hva han heter. Vi skal i hvert fall ta ut han her, tenker jeg. Og så er det kamera der. Hvordan funker det, ja? Ok, da kan vi se der. Jeg har ikke noe erfaring med det greiene her, så det er spennende. Kan jeg skyte med den her? Hvis jeg gjør sånn her, vent da. Kan jeg sikte og skyte liksom? Oi, den øysten, ok greit. Bang! Nei, jeg kan kanskje skyte den med kamera. Åh, ok, det er skyte som i sånn skyte, ja. Ok, bra, det er en dulle, veldig bra. Da kan vi i hvert fall gjøre sånn. Hvordan er det vi tar den ut da? I don't know. Ok, da tar vi runding for å take out. Oi! Det var så vidt. Åh, brutal. Åh, jaggepine. Du kan jo være litt skånsom i de der midi-attacksene dine. Ok, skal vi inn nå da, eller hvor skal vi? I don't know. Skal vi hoppe ned? Åh, shit, det er en der nede også, ja. Ok, men da har jeg planer om å klatre ned på den siden her, ja. Skal vi se. Vi klatrer ned her. Oi, jøss. Han er voldsomt atletisk, han kisen her. Ok, da prøver jeg å være veldig stille. Sånn som jeg vanligvis er på slike spill. Hvorfor ser alle ut som de hater livet sitt av de bodyguards her? Bra! Ok, verre var det ikke. Han er nådeløs. Vi har ikke noe backstory da, liksom hvorfor ble han sånn her og hele den greia der. Jeg antar at han ser hvis kompisen ligger død, så derfor gjør vi sånn. Yes, nådeløs type. Han bare slengte en juju midt i trynet på han. Rip meg, dude. Ok, hva er det for noe? Kan jeg plukke opp ting? Skal vi se, det er veldig mye markert på kartet i hvert fall. Trekant, smartphone. Så det bare ligger en random smartphone der, ja. Ok, men det gir mening. Oi. Åja, ok. Jeg vet ikke helt hvordan jeg huker meg ned nå. Wow, nå skjer det mye rare greier. Ok, greit. Hold, ok, skal vi ta og låse oss inn her da, hack oss inn eller noe? Er det sånn, press, ok, sånn da, L1,
Ok. Hackdoor, da gjør vi sånn da. Det funker ikke. Og jeg find... Ok, så vi er opp her da. Ah, nice, ok. Climb. Det er litt kompliserte greiene her, merker jeg, men jeg synes det bare er gøy, ja. Ok, da har vi den her. Skal vi se. Unlock. Det fikser vi lett, altså vi er hacker boys. Jeg håper den gjør mye skjær, for jeg klarer ikke de greiene. Ok, very nice. Er vi oppe? Hey! Verre var ikke. Og så gjør vi sånn. Oh! Se på hacker boy Randulius Maximus, da. Ok. På en måte, da. He's not in. I am now. Gotcha. So that's him. He's got a gun. Ikke på laget mitt. Is that a problem? Well, problems are why you keep me around, right? Time him. I'm curious. Hva er det her for noe? Jeg skjønner ingenting. He's in. Already? Jeg er profesjonell hacker, hva kan jeg si? No idea. No synonyms either. Give me a real answer. I'm just not that into aliens or video games. It's not just any alien. It's... Oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? Oh, God. Oh, God. Se på Jojona. Jojo Master. Det er ikke verre. Nei, men... ok, men jeg vet ikke... De var antageligvis ikke allierte med oss. Retro. The home domain awareness hacker? Retro? Yes. We told you that already. Yeah, I never listened. ok. Så hvis vi gjør sånn her da, så fikk vi ikke den opp hvis vi holdt inn L1 og trykket sånn. Da, noe sier meg at vi skal ta den her. Hack 24. Ok, men da skal vi bort dit for å hacke da. Ok. How do we do that? Vi skal sikkert plukke opp noe han har på seg. Ordne. Hvorfor er vi connectet til han? Så det er informasjon om alle når vi gjør sånn nå, ja, ok. Hold to hack cameras, press... ok, da gjør vi sånn da. Camera der. Skal vi bare gå rundt da? Og så hack oss inn der. Sånn. Der, vet du. Og så kan vi... Se på hackerboya! Det blir for lett. Serr! Det der er helt ekstremt. Jeg er helt stupid god på det greiene her. Ok, da kan vi løpe bort dit. Nice! Og så er det en jojo-greie mi. Tenk å bruke en jojo, og så fremdeles klarer det. Åh, det blir for lett! Ok, det kommer opp noen greier. På mobilen eller noe. Target enemies. Ok, greit. Ja, men det er sånt, hva heter det? Det går fint. Skal vi se, skal vi se, skal vi se. Too easy. Ok. Her må det jo være noen fiender. He was raised in Oakland, but was born in... Oh, nice. Backstory. His deal is, he's been hanging around the DedSec IRC, and he's got cred. Figured we'd give him a test drive. On the hardest difficulty, nobody's been able to delete their CTOS profile before. I want to see if he's smart, stubborn, or both. Ok, jeg kan ikke ta og ødelegge kameraene. Ok. Nå tror jeg han så at jeg var her, og det håper jeg, for da kommer han hit, og så skal jeg banke inn. Kabam! Ta han da! Nei! Nei, nå kom folk! Ja, men det er jo dumt. Kommer de til meg nå, eller? Det var da voldsomt. Nå skal jeg banke. Halla gutta, halla gutta. Oi, enda en da. Nei, men åh, du er insight! Ok, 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 ok. Jojo funker dårlig her. Jeg vet ikke om Jojo klarer å redde meg i dette tilfellet. Jeg må fylle opp liv, også fylle opp liv. Oi, det trenger jeg også. Løp opp, løp opp, løp opp, løp opp, løp opp. Ok, greit. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Nå skal jeg bare ta... Det funket dritbra, det greiene her.
Sånn, ja. Går det nå å bruke gunner? Jeg vet ikke hvordan du bruker gunner. Ok, løp, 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 løp. Det her funket jo dritbra. De skrer en dulle. Oh, hello, man. Åh, der, ja. Er det taser? Kom her, da. Kom her, da. Kom her, da. Åh, titt her. Oi, det var dumt. Ja, skal vi skynde beinet? Altså, bommer jeg? Sånn, ja. Jeg bare taser de, ja. Åh, headshot. Ja, kan jeg ikke ta Mercy? Åh, jeg må enda lenger opp, ja, ok. Nå escaper jeg, ja, nice. Sånn, ok, men da ordner det seg da. Det var nesten, men we survived. Ok, noe morsomt her da. Ingenting morsomt. CTOS tagged him as the selvfølgelig har gjort det. High-tech burglary, so... He's done time? Community service. Not enough evidence. Just the word of CTOS is predictive algorithms. Nice hosting, Randulius. Bang! Hello! Time before reset? Jeg skal ut da. Marcus out of range. Nå skjønner jeg ingenting! Jeg skjønner ingenting! Hva skjer? Gikk det? Hallo? Ok. Initiate shutdown. Skal vi ned her igjen da? Hallo? Så vi har en pistol? Det visste jeg ikke. Går det fortere når jeg gjør sånn? Kanskje? Åh, jøss, en namen! Om jeg gjorde det. Ok, hva gjør vi nå? Skal vi opp? Det er ikke så mange motstandere her, merker jeg. Ok. Ja, hvem er det som snakker? Åh, det er noen oppe. Åh, shit, de er våkne! Åh, shit, gutta er våkne! Nei. Vi skal opp her. Jeg må finne gutta. Nei, men åh, klatt, sånn ja. Ok. Og så skal vi ned her. Ok. Jeg tror jeg klarte det. I think so. He's going in the hot aisle. It's at least 120 degrees in there. Hva i alle dager? Det her er ikke bra. Give the man props. He's going the mile. Chill og game i så varme tilstander da, det er jo veldig gøy. Nå er det svett og god. Og så kommer vi opp, og så boom, og så blir vi tatt til fange eller noe. Ok, må vi escape nå da? This is like the secret cow level. Okay. Ja, føler at vi kan hoppe over her uten å bli oppdaget. Ja, greit. Vap, vap. Og så skal vi ta og skanne. What is this? Den? Ok, så må vi ha en nøkkel, og den er her, tydeligvis. Eller, hæ? Hva er det som er over hit? Og så, hva gjør vi herfra? Skal vi se. Åh, den må bare endres over sånn. Og så må den endres over sånn. Ikke at jeg vet hvorfor det må gjøres, men
Da skal den være unlocked. Hæ? Hackerboy? Hæ? Ok. Sånn. Altså, naturtalent, er det ikke det de sier? Hva er det her for et hacker-ting han har med seg? Han er hipster-hacker, da. Veldig hipster-hacker. Hva the fuck? Why is my threat so high? Bam. Anime hardcore purple hair elf. Er det deilig det? Det er loggen hans. RIP. Han sletter rullebladet sitt, ja. Or I could just... Yes, sir! Og vi er fri. Yes. Og vi er all gone. Åh! Serk, hvor veldig gøy vi skal være. Jeg vil bare han der, for han hadde fin selfie. Ja, bra grep, ikke egentlig. Sorry, Bloom. We've got unfinished business. He's heading out. Bag him. Yeah. Ethan's out cold. We got an intruder. Oi. Lock down the exit. Hella. Check him out. Okay. Her må jeg være taktisk. Er det mulig å sette ut sånne der... ting? Ja, lures, ja. Ok, greit. Trigger object function. Create blablabla. Ja, jeg føler at jeg kan det. Boom! Boom! Rip! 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 Han er veldig human da, hvis han... Hvis han liksom klarer... å ikke drepe noen, så dreper han ikke noen. Ok, nå begynner jeg å få det litt i fingrene her. Ok, jeg vet ikke helt hvor gutta er. Prøver å gå litt omveier og sånt. Hør på den irriterende lyden. Jeg tror vi skal ned liksom, ut. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. Nei, aldri i livet. Åh, det her er faktisk litt skummelt. Ok, ok, greit, så hopper vi ned her. Ei, jeg har full kontroll, bro. Jeg har full kontroll, bror. Er ikke det riktig vei, også? Jeg føler at det her er veldig riktig vei. Uten at jeg vet helt sikkert, da. Nå ble jeg litt redd. Jeg hacker det. Ja, det var ubrukelig. Hold munnen din. Ja, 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 ja. Takk skal du ha. Sånn, det var nok av deg. Halla! Natta! Jeg føler at det er riktig vei. For en eller annen grunn så føler jeg at det er riktig vei. Ok. Jeg bare følger de der gule greiene. Oi. Sånn, ja. Hallo. Er det noen flere som har lyst på bank fra jojoen min? Ok. What? Er det ned her? Nei, ok, greit. Ok, jeg skal ned her. Ey! Undiscovered! Det er imponerende! Er det noen her? Ikke noen som jeg kan se per nå. Nice! Ok! Udiscoveret, det sier jeg ja takk til. Oi, hei! Help him. Where the fuck am I going?
Josh! Okay, okay. Hey! Fuck you, Bloom! So? Oh, shit! Åh, wow, det var test! Åh, det var en test! Ah, ok, stilig. I'm Satara. This sweetheart is Josh, aka Hot Sauce. Yo, you're Hot Sauce? Hot Sauce. Man, I loved your frat house hat. Real talk. Thanks. This weirdo's ranch. The needs of the many. And this Casanova is Horatio. What's up, brother? Brother. It's the crew, huh? Took y'all long enough to come get me. Shit. You saw Bloom's bullshit. Hey. CTOS isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing. Yeah. It's Big Brother and Little Brother all rolled up into one. Huh? Sees everything you do and tells on you. Thank you, Josh. So what's the fix? Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire. All of that data in one place means... I'm sorry. Reject your fucking application before you click on it. Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card. Or your house, or your insurance. That's not even the worst case scenario. All that data in the hands of the government? They'll arrest you for shit before you even do it. Yeah, I've been there. Now I fucking know why. Okay, konseptet er ganske interessant. Jeg håper det henger med. Jeg gjør i hvert fall det. Det er litt kontraster da, fra Ratchet & Clank. Beklager også for banneord. We out there. I say we tear down the fucking wall. Hey, show everyone what Bloom's up to, man. Show the world that their personal data is being used to rob them of their fucking phones. Han ble emosjonell. Fuck. I installed a back door, so all we gotta do is walk right through. Hold on. What? He installed the back door, so all we have to do is walk through. Bingo. Nice, okay. Hey, man. Do you have the time? Oh, yeah, man. I got it. It's kind of late for a night run, isn't it? Hey, what are you running from the cops? Maybe I am one. Hey, you look familiar. Have a good party. Oi! Fucking king this motherfucker. Fuck you, Bloom. Oi! Det er ikke siste gang vi ser han, for å si det sånn. Ok, veldig interessant, folkens. Jeg håper dere likte første episoden av The Watch Dogs. Jeg håper dere liker det, og at dere vil se mer, i hvert fall. Ja, du har vært en sann legende. Klikk til like-knappen om du ønsker å se mer. Mitt navn har vært Andulle, og vi snakkes. Adios.